Vi har nå reist i 4 forskjellige byer og testet 125 gamere i alle mulige utfordringer fra spillets verden. Nå skal 8 finalister møtes i Tromsø 5. desember for å konkurrere om en PlayStation 5 og titelen Nord-Norges beste gamer. Fra hver by fant vi 2 representanter som dere nå skal få møte. Hei, jeg heter Magnus og jeg skal representere Bodø i Nord-Norges beste gamer 2020. Jeg heter Jørgen Elisar og jeg skal representere Sortland i Nord-Norges beste gamer 2020. Jeg heter Brian Uffvik og jeg skal representere Tromsø i Nord-Norges beste gamer 2020. Hei, jeg heter Emil André, jeg er 15 år, og jeg representerer Hamfest i Nord-Norges beste gamer 2020. Hallais, jeg heter Fredrik, jeg er 18 år, og jeg representerer Bodø i konkurransen Nord-Norges beste gamer. Hei, jeg heter Torp Johansen, og jeg skal representere Vesterålen i Nord-Norges beste gamer 2020. Hei, jeg heter Roger. Jeg skal representere Tromsø i Nord-Norges beste gamer. Hei, jeg heter Brede, og jeg skal representere Hammerfest i Nord-Norges beste gamer. Nord-Norges beste gamer-finalen blir sendt live på twitch.tv/tvibit lørdag 5. desember klokka 12. Vi håper dere hjemme kommer og ser på og støtter finalistene i konkurransen.